God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal jeg ta og kjøre i gang med en ny serie på kanalen som ikke skal gå ned. Det skal ikke skje noe tullball gangen her. Nettet da, nemlig Hakkebakkeskogen, og den her befinner seg da på en server som dere også skal få lov til å være med på etter hvert. Jeg kommer tilbake med mer info om det snart. Men yes, akkurat nå så er vi in-game. Jeg er i Hakkebakkeskogen, så å si. Jeg har laget meg en liten spawn, så at jeg kan komme i gang. Det som kommer til å bli da, det kommer til at jeg har mitt lille område. Så kommer til å lage en liten sånn world guard rundt her, sånn at ingen andre da kan komme innom. Men dere har muligheten til da å se meg, selvfølgelig, selvfølgelig, selvfølgelig. Da må vi bare rett og slett starte med en gang. Jeg spiller, oi, i alle dager. Nei, ikke dø med en gang nå. Ikke dø så fort, jeg skal ikke dø så fort. Nei, ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk, ha deg vekk. Ikke! Men da, jeg må ta den, jeg må ta den. Nydelig, og jeg fikk en bue også, kjempebra. Vi spiller på den nye lunsjeren til Minecraft, som er 1.12, hvis ikke jeg tar helt feil. Det har kommet ut nye blokker, det har kommet ut advancements, ikke achievements, men advancements. Her er det masse spennende, faktisk. Kill en hostile, og det er faktisk utrolig mye nytt som har kommet på Minecraft, og det er kjempekult. Det er også en recipebook, en... Ja, recipe book heter det da, det heter det, vet du. Jeg vet ikke hvorfor jeg har det her, og jeg vet ikke, ja, akkurat det der, så å si. Så, det vi skulle ta og gjøre, det var å begynne med, fra starten, begynne fra scratch. Vi må ta og hugge ned trær, vi må ta og gjøre masse greier også. Men jeg tenkte jo selvfølgelig å involvere andre YouTuber som fortsatt holder på med Minecraft enda. Så ta gjerne og skriv i kommentarfeltet på hvilken YouTuber dere mener kan være med på en scene her og spille Minecraft inne i Hakkebakkeskogen. Så å si, det er steintøft. Jeg digger navnet, det må jeg virkelig bare få si med en gang. Ok, så da tenker jeg at jeg bare starter med en eneste gang og lager meg litt. Jeg vil ikke ha fram boka. Lager meg litt av det basicet. Jeg må jo ha stein, og jeg må jo ha pickaxe, og jeg må jo ha litt av hvert, faktisk. Skal vi se, det finnes sikkert en ny recipe unlocked, skjer da. Skjer dere opp til høyre der, så skjer dere en god del ting som så gjør det her da, selvfølgelig. Hjelp deg, vet du. Hjelp deg. Men jeg skal ikke gjøre det der. Så du må ikke ta tingene mine. Sånn. Der. Og så massen er kommet ned i gruva. Skal vi se, det var en zombie. Oi, oi, oi. Jeg er ikke så veldig, veldig giret på å fighte den der. En heks også, og en ulv. Å nei, nå er jeg poisonet. Jeg er poisonet. Men jeg er mest redd for en zombie der, egentlig. Så er det noen greier under vann jeg kan sjekke om jeg finner. Her er noe sand, her er litt clay, litt småtterier. Jeg er fortsatt poisonet i 8 minutter, det er en squid. For det finnes veldig mye nytt her som jeg har lyst til å finne. Vi skal også da dra til Nether og gjøre masse tullball og kose oss gløgg ihjel. Men jeg kan jo faktisk nå tenke over det, når jeg har et halvt liv igjen og har ikke mat eller drikke eller noe som helst i det hele tatt. Så jeg må finne en seng. Eller jeg må gjøre et eller annet, for jeg kan ikke overleve med et halvt liv. Det går ikke i det hele tatt. Det fungerer ikke. Stemmer ikke det. Så skal vi se her nå, bare lage oss en liten trapp, og så skal vi bygge oss inn i siden her, tenker jeg, for det kommer til å gjøre seg her da, for masse av det. Advancement made, Stone Age. Tenker vi tar en god del med cobblestone med oss, da. Tenker jeg vi tar også og gjør. Og da tenker jeg vi har nok. Vi har nå en halv stack med cobblestone. Jeg kan ikke riske, og jeg kan ikke gjøre noe tullball nå, for da dør jeg, så si med en eneste gang. Jeg må finne meg mat. Kan være greit å få noen epler. Jeg må finne meg søvva. Jeg trenger en seng. Oi, er det spennende her? Det tror jeg ikke. Det var en gris. Den kan jeg ta. Og så forhåpentligvis er det ikke noe annet tullball her, eller? Kom igjen til gris. Gris, kom igjen. Jeg skal lage bacon, da. Jeg skal lage skikkelig god bacon, da. For jeg må regenerere litt liv, og så må jeg ha søvva. Men hvor er søvvaen? Hvor er søvvaen? Det er det som er det store spørsmålet. Hva er det for noe? Der er en søv, nydelig. Jeg har jo egentlig lyst mest til bare share det, eller lage noe annet, for at det som er nytt her i Minecraft også, det er at du kan lage fargeseng. Du kan lage, uansett hvilken farge du har, så kan du lage den fargen du har. Så det jeg skal ta og gjøre, det var jo å lage en stone axe. Jeg trenger også litt mer sticks. Jeg må garantert ha noen stone axe. Sverd, og garantert en pickaxe, 2, 3, sånn, og så må jeg også, skal vi se her nå, jeg må også smelte om litt av den der, frem til nå så er ikke så veldig mye annet jeg kan gjøre, jeg må bare vente på den maten min, der var det, åh, epler, nydelig, nydelig, 2 stykker, kjempebra, da har jeg nok til å organisere, vet du da, det har jeg,
strålende. Ok, men hvis jeg finner en søvntjern nå, så blir jeg veldig, veldig glad, for da har jeg nok til å lage meg en seng. Og der er det en ku, der er en sopp, der er en creeper. Å, herregud! Jeg er litt usikker på om creeper er skudd av eller på. Om det er en ekspører liksom, eller en ekspører selvfølgelig, men om det ødelegger. Det er jeg litt usikker på. Men frem til nå så har jeg funnet en søv. Det er dessverre ikke nok til å lage en seng, men mindre jeg har en saks. Og det har jeg ikke. Nå må jeg også ha inne med mat, for jeg går jo og hopper rundt som et ekorn i en hakkebakkesol igjen. Hei ku, vet du hvor jeg kan finne søvva der? Veien der? Eller veien der? Ok, tusen hjertelig takk. Da skal jeg prøve. Jeg trenger også læren din. Tusen hjertelig takk. Da kan jeg også legge meg litt armen fra lær. Ok, så den kua der altså, den sa at jeg skulle finne søvva her. Bortover her nå. Hallo? Er noe søvva? Der ser jeg en gris. En gris, ikke en søv. Hallo? Er noe søvva her i nærheten? Bæ! Bæ! Det er jo ikke noe søvva her, og tuller du med meg? Jeg tror rett og slett den kua der bare flipper med meg. Bare stuka. Det må ha gjort det, altså. Det er jo ikke noe søvva her. Men det var godt med kua, og det var godt med... Jo, det er en søv! Kua hadde riktig, jo. Kua hadde jo riktig. Det her er jo en søv. Yes, da! Og så mangler en til. Mangler vi en til. Alla ku, alla gris. Mangler en søv til. Jeg skulle altså gærlig ha laget meg en saks, egentlig. Og nå begynner det å bli mørkt, og det er ikke bra. Det er ikke bra i det hele tatt. Det må vi bare legge fra oss med en gang. Men en ting jeg kan gjøre er å ta dere cobblestone. Nei, men det er coal her. Det er jo ganske greit at jeg får med meg, faktisk. Trenger ikke alt for mye akkurat nå. Kan vi ta med dere der. Har vi noe iron her? Skal vi se, jeg ser jo ingen verdens ting, jeg. Bruk opp halvparten på det, eller. Lager 4 torches. Har vi noe iron her? Iron. Iron, iron, iron. Der var det en zombie i alle fall. Også frem til at det ikke er en heks eller en skeletten, sånn som jeg ser der. Au! Så er det ganske greit. Og trygg. Men det var iron, jeg så ikke at jeg var død. Det var ikke noen andre greier, det var iron. Her var det ikke iron. Da har jeg bare gått nedover igjen, eller gått tilbake. Skal vi se at du følte meg, du? Du var veldig glad på å ta meg igjen nå. På å ta meg, få skikkelig hevn! Her var det heller ikke noe. Det var det i alle dager da. Skal vi se der som du også. Beklager. Nå må ta deg. Det var mye enklere å drepe med fisten nesten. En til, en til. Ta oss og skyt som min, skyt som min. Der er han nydelig. Sånn, oi. Oi, oi, oi. Nei. Nei. Alla vekk. Jeg kan ikke det nå. Hvis jeg kan ta og gjøre sånn her, se for da. Sånn. Hoppau. Hoppau. Oi. Jeg så meg. En gang til. Hoppau. En gang til. Nei. Nå står den her. Lille lurvaks. Han ser meg ikke. Ser du det? Han følger etter meg. Og så tar vi noe. Nei. Ikke inne i gang. Er du helt seriøs med meg, eller? Kan jeg gjøre sånn, da? Der, ja. Nå snakker vi. Nå tok vi den ut. Men, vi trenger den siste søvven. Det er den som gjenstår nå. Her var det litt mer... zombies, vet du det? Her var det en zombie til. Men det er Arne jeg skal ha. Arne, kom hit. Jeg skulle altså gære å finne Arne, vet du, før jeg begynte på det her. Nå ble det jo natt, og da kommer jo absolutt alle monsterene frem også. Og jeg er ikke glad på å være på å fighte alle monsterene. Ikke i hele tatt. Jeg vil bare rett og slett ikke, da. Så, men jeg i hvert fall tar og samler opp absolutt alt av det som er av iron her, som er i grotta. Og så tar jeg bare rett og slett å bare stikke opp. Bare stikke tilbake. Men jeg må jo egentlig finne siste søvven, så jeg kan lage meg en seng. For jeg er ikke noe sånn gira på å fighte noen mobs eller noen monster akkurat nå. Så når dere ser nederst i venstre hjørne, så kom det en server. At det save, som sier at jeg mister ikke det her. Så for dem dere som sier sånn, ja, men foreldre, du klarer jo ikke å fullføre en serie. Så nå, kompis, nå hører du. Jeg skal klare det gangen her, altså. Det skal jeg gjøre. Da er det bare å gi seg på å komme seg opp. Jeg har en bue med ingen piler. Her har vi Enderman. Ikke stirr ned øynene. Bare ta blokken din, så stikker jeg unna. En søv! En søv! Hva er det sin søv? Nei, det var en blomst. Det var ikke en søv. Åh! Nei! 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 Spring! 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 Han hadde sverd! Lille rakkeren her, lille tistelsen hadde sverd! Spring! Ok, ikke gikk på den der. Ikke gikk på den der. Hva skal du gjøre, Rodrik? Ikke få panikk. Ikke få panikk. Ikke få panikk. Alt du trenger er et sverd. Nei, men en søv. Hvor finner man en søv? Vet dere det, eller? Dere vet ikke at dere ikke... Nei! Han tilbake! Han tilbake! Han tilbake! Han tilbake! Spring! Spring! Han kan redde lille ekorn. Jeg kan ikke hoppe. Nei, ekorn. Følg meg her. Ha hun, ja. Herregud. Her er det jungle biome også. Nydelig. Alle biomesene er jo rett hatt med. Hvor flott og fantastisk. Vi har bare noe raw mat. Ok, ja. Jeg må holde meg oppe i tretoppene. Jeg kan ikke være her, ser jeg. Det er rått kjøtt, det er ikke noe godt. Men jeg kan ikke være noen andre plass. Jeg må være oppe i tretoppene. Med mindre jeg kan bare gjøre YOLO! Jeg skulle ha regenerate da.
Skulle jeg. For her kjenner jeg, vet du. Nå kjenner jeg. Ja, halla. Halla, kompis. Nå springer vi. Nå springer vi. Vi springer tilbake. Hit. Og så opp. Rett opp hit. Så jeg burde egentlig da satt på litt mer mat egentlig. Nå har jeg raw mutton og jeg har raw beef, som er veldig, veldig bra. Det må jeg ta og sette opp før jeg da gjør noe. Men Søva! Hallo, der er Søva! Der er to sugger. Nei, ikke drepp en! Ok, du drept Søven, du. Gjorde du. Ikke ta meg, ikke ta meg. Takk, da tar jeg den. Der er en Søv til. Han er ulven drept i alle Søva nå. Har to sugger her, kanskje? Det var flere. Det var flere Søva her. Ja, det spiller rolle. Jeg trenger ikke noe mer, egentlig. Jeg skal bare komme meg tilbake. Der kjenner skeletten. Ikke ta meg, ikke ta meg, ikke ta meg. Nei. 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 Au. Ok, nå får jeg litt panikk. Nå vet jeg ikke hva jeg skal ta og gjøre. Jo da. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg skal ta meg opp hit. Skal jeg gjøre sånn. Og så lager jeg meg senga. Der, for en hvit seng. White bed. Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Sånn. Ok, skeletten skal ta meg fortsatt, ja. Det var en søv til, faktisk. Det var en søv til. Da legger jeg meg og søv i fjelltoppen. Sånn som en ekle ekorn gjør. Da så legger jeg meg oppi her. Sånn. Nei. Sånn da. Fortsatt ikke. Der. Hvit seng. Så legger jeg meg og søv. Advanced advancement made sweet dreams. Kjempebra. Da har vi klart det. Alright, der. Da ble det. Oi, så du det? Jeg kan hoppe i senga. What? Nei. Følg med nå, følg med nå. Åh, oh, den er bouncy. Jeg kan hoppe i senga jo. Det er jo dritnice. Det er digge. Ok, men da har vi sovet. Nå regner det, og det er jo ikke maken på heller. Jeg er ikke gira på noe regn heller. Så, en ting jeg gira på nå er mat. Og hugge ned trær. Det er det. Så, planen for scenen her er vel egentlig at jeg skal begynne å livestream trene bedre. Oi, nå er jeg død. Nei, jeg så død. Jeg må spise litt av søvematen her nå. Nå gjør jeg noen merkelige lyder. Fra i svarte sted, hva det er for noe? Det er en villager zombie, ja. Han har annen. Å, det er nytt skin på han jo. Det er, ok, ja, nytt skin. Se her da, Minecraft har jo kommet med mye mer nytt enn jeg trodde. Det er ganske kult da. Oi, nei, du. Ha vekk, ha vekk, ha ikke vekk. Sånn, dere kjenner dere ikke opp. Ha ikke vekk bare, bare ha ikke vekk. Nytt skin har skjedd masse nytt da. Masse nytt. Åh, så stille. Herregud, hvor mange zombier er nå. Og da, det siste nå ned der. Og så har jeg litt mer stikk. Jeg må bare spise den oppe. Åh, nei! Ok, den skrudde av, ja. Ok, den skrudde av. Det vil si at den ikke eksploderer landet mitt. Ok, ja, ja. Det er for så vidt ganske greit også. Kanskje litt juks, kanskje vi må ta det av, jeg vet ikke. Men, akkurat nå, så er det veldig greit at den er på. At det ikke går an til å ødelegge. Jeg var seriøst sikker på at alt her skulle bare gå rett opp i lufta. Det var jeg sikker på. New recipes, enda mer. Det er så herlig, og det er så godt å se den der. Det er det, så absolutt. Jeg digger å se den der advancement mid. Enda nyere ting også. Så alt det jeg skal ta og gjøre nå er bare å fjern mesteparten av skogen som er her. Som er rundt her. Jeg skal ikke ta og fjerne alt masse. Jeg kommer til å gå med noen livestreams som etter hvert nå. Nå så kommer jeg inn i serien. Nå som det blir litt mer underholdende å se på. Så da får dere ta og følge med. Om det kommer til å komme på Twitch eller YouTube. Det er litt usikker på. Jeg mener jeg kanskje skal ta noen livestreams editions. På denne serien her. Det får vi også ta og se på. Jeg kommer til å legge masse planer for å se den her. Det blir en kjempebra serie. Jeg ønsker å få med andre YouTuber på det. Og at det skal bli en veldig, veldig kul og populær serie. Kanskje ikke akkurat på nivå som Zoon, jeg vet ikke, men jeg tror vi i alle fall kan ha det kjempefett. Jeg håper virkelig at dere tar denne scenen imot med åpne armer, som dere alltid bruker å gjøre til mine nye serier. Og det er utrolig kult, og jeg bare digger når dere gjør det. Jeg har satt så stor pris på det, og jeg ønsker bare å komme på med noe nytt. Altså å lage en ny survival-serie. Det er jo ikke noe nytt, det har blitt gjort før selvfølgelig. Men det å kalle den Hakkebakkeskogen, ha den på server, det er liksom, det er jo ikke noe akkurat direkte nytt eller, for Truls er jo akkurat det samme. Men jeg ønsker jo selvfølgelig å ha litt kontakt med dere også da. Dette kommer til å bli en server, kommer til å bli åpen for alle sammen. Så det kommer til å bli litt at jeg kan spille litt med dere også da. Så dere også er med litt på serien på en måte, hvis det er mening. Og så skal dere være lukket på en server som Zoom var. Det var jo en lukket server, så at ingen andre kommer på. Men her kommer det til å bli en server da, og kommer til å bli masse ting som egentlig kan ta oss og skje. Så masse ting som kan bli gjort.
Og det gleder jeg meg veldig masse til. Jeg håper virkelig at dere også tar det mot med veldig åpne armer. Det kommer til å komme mye mer informasjon om det her etter hvert, så ikke vær redd, folkens. Ikke vær redd. Hvem er som prøver Tortus her? Det ser jeg med en gang. Det må være CP 1987 er også på serveren her. Så det er kanskje han som har gjort det under her. Jeg vet ikke. Men det har ikke noe å si egentlig. Det har ikke noe å si. Det var bare noen torches. Det har ikke noe å si. Så, ja. Men, jeg gleder meg. Det er sant til å bli stort. Det er sant til å oppdere dere. Det er sant til å bli tøft. Kanskje lage innsendt konto for vakke på skogen. Jeg vet ikke. Vi får se. Vi får se. Men, jeg gleder meg. Håper virkelig dere likte starten. Vi har nå kommet oss litt av gårde allerede nå. Kan ta den siste her trene før jeg da tar og avslutter helt. Og så gjør, skal vi se her nå, der, sånn, da vet du, da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at du så på første episoden av Hakkebakkeskogen. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge en tommel opp, det betyr utrolig masse. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og legge meg til på Snapchat, du får ta og følge meg på Instagram, og du får ta og følge Facebook-siden min. Linka for å følge dem finner du i beskrivelsen. Det er link der, så gjør det mye mer enklere for deg, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Det synes jeg du fortjener. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra.